Thank you.
Yeah.
Thank you.
Hva som helst med tak av turen, for meg høyere om kulturen, om hans merke på figuren, på staturen og dressuren. Hver med koma i kvarter, høyere med en kavaler, en som lærer folk maner og gir folket karakter. Gløgg for alt karakteristisk, dømer han det novelistisk. Stundom bli og humoristisk, stundom vond og pessimistisk. Landet som et kabinett, den framfyrer hans parkett, der han sitter med lorene som en kritikus komplett. Sumt er pittoresk og plastisk, så han vært entusiastisk. Sunt vulgært og uelastisk, så han heller vært sarkastisk. Alt som da er primitivt, antikverat og naivt, blir han rift så effektivt, så det rømer suksessivt. Så leid skal det trivielle vika for det ideelle, alt det små og spesielle, jamnast i det generelle. Der er elvar med kaskader.
fjell med imposant fasade, standene som til parade. Der med kjøyra i kupé, på ei kapitalt chassé, i ei permanent allé til ei briljant entré. Der med så eit fint lokale, med eit proppert personale, noble folk og joviale, liberale og reale. Der er elegant salong med veranda og balkong, alt av nyeste fasong, laget til en varm sasong. Der er møbler abundant, et solide suffisant, komfortable, elegant, luksuriøse og briljante. Tusen takk. Utrolig hyggelig at det så mange folk her i kveld. Det plateslepp-konsert for oss. Vi har sluppet en ny plate som heter Musikk. Og ja, den skal vi feire. Den feirer vi nå. Juhu! Så vi har startet med både nye og gamle låter. En låt fra et bestillingsverk som vi hadde på Vossajazz nå i år, sammen med Anders Røyne. Og ja, en låt fra den første platten vår, Kongekrabbe, og noen låter fra den andre platten vår, Kulturen. Den siste låten dere hørte, den heter for Kulturen, og det tekst til Ivar Aasen, Lovtale yver kulturen. Så vi skal fortsette å avslutte første sett med to låter. Ja. Det gjør vi. Thank you.
sparke fram med skadedyr. En, også to, også tre. Det enighet, åpen menighet. Full av musikk, kodde ganer med null stilte vaner. Vi er åpen for det meste, klar for det neste. Rytmiske fester, blodige tester. Jeg sverger, livet mitt er perfekt som Edens hage. Hvis jeg dør skal jeg gråte og klage. Vi er i en drøm, du kan ikke kødde med søvn. Artikulere, ser du hva jeg mener, det er den helligste sang. Alle vi barna er barna Big Bang. Dette er biten spyttet i ordet. Dette er søvn som beita på jordet. Dette er det som kom først, slukker din tørst. Thank you.
Da blir det 10 minutter eller kvarter eller 10 minutter eller et kvarter. Med pause. Alle må ut og ta luft. Thank you.
Thank you.
Blah, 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 blah
Thank you.
Tusen takk.
spille en låt til. Den heter Fjelldans. Da er det lov å danse. Thank you.
Tusen takk. Dere har hørt Anja Laudal, Ina Sagstuen, Ida Løvli Hidle, Adrian Løseth Våde, Lars Ove Fossheim, Øystein Nornesvik, Fredrik Lut Itriksson, Heida Karine Johannesdottir Mobeck, Henrik Munkeby Nørstebø, Torstein Lavik Larsen, Marius, Hirt Klovning, Hans Ulbeckmo. Skadedyr! Tusen takk for at dere kom. Tusen takk til Victoria, og tusen takk til Kristoffer Brenna på lyd. Vi har med både t-skjorter og plater hvis folk er interessert i det.